Fem mennesker er drept og ytterligere to skadet i Norge etter at en mann brukte pil og bue for å angripe dem. Politiet fikk først beskjed om et angrep i byen Kongsberg, sørvest for hovedstaden Oslo, rundt 18.13 lokal tid, 16.13 GMT. En dansk mann på 37 år er pågrepet mistenkt for å ha utført angrepet. Politiet mener han handlet alene, og vil undersøke om det var terrorhandling, sa en talsmann. Statsminister Erna Solberg sa at rapporter om hendelsen hadde vært skremmende. Jeg forstår at mange mennesker er redde, men det er viktig å understreke at politiet nå har kontroll, sa hun på en pressekonferanse, ifølge sitatet Reuters. Angriperen skal ha startet angrepet inne i et supermarked i Coop Extra på Kongsbergs vestside. En av de skadde var en politibetjent som var i butikken den gangen. En talsperson for kjeden bekreftet senere en alvorlig hendelse i butikken deres, og la til at ingen av de ansatte ble fysisk skadet. Det var angivelig en konfrontasjon mellom angriperen og politiet før han til slutt ble arrestert 18.47 lokal tid. Et vitne fortalte det lokale uttrykket TV 2 at hun hadde hørt et oppstyr og sett en kvinne som tok dekning, deretter en mann som sto på hjørnet med piler i en dirren på skulderen og en bue i hånden, ifølge nyhetsbyrået AFP. Etterpå så jeg folk løpe for livet. En av dem var en kvinne som holdt et barn i hånden, la hun til. Betjenter undersøker også om angriperen brukte andre våpen under hendelsen, sa sjef Aas til journalister. Den mistenkte flyttet over et stort område, og myndighetene har sperret av flere deler av byen. Beboerne ble beordret til å holde seg innendørs slik at myndighetene kunne undersøke stedet og samle bevis.